Gåan dagen og sånn. Det deilig at søtja det kun og godt å være her. Og i dag vi er i en røs som vi kallar for nøye løyve. Billy Graham var en maver som ikke var bensjen for at vittna om Jesus. Vi kjenner han sånn fra til store talarsalen, vi tar med mange store mångten av mennesker som streimer fram og gjør sitt liv til Jesus. Det som vi ikke vet, kanskje så nekv om Billy Graham, var at ofte ta i møterøyen var Leo, og folk kommer fram, så får han ofte sjølver nye til folket, ta med nøyfrelste og tog i hånden av dem og ber for dem. Signa i det. Og oppmuntrer deg å liva nøye i livet. Et annet som det heldig seg å høre som nekv om Billy Graham at ta i møte i Eliot. Og folk som arbeider og kommer utenfra at rutta stolar sammen og en store stadion, så gikk han rundt i middelen disse mennene som rutta av og takka i dem og vittna i fyr dem og var ikke bensjen fyr at lota Jesus vi tar helter. Et annet som Billy Graham gjør det, og vi vet at han stod ofte framfor en mikrofon. Han var ofte intervjuer, han var øyelig ofte inne i imenske studion og til samrøver og så videre. Og tid som standa framfor mikrofoner ofte, til videre til at man gjør som oftast en ljørrønt armen for at tåsa. Så da Billy kom inn av paddelen, Arne Nægra var kommet og gjør ljørrønter, etter at han var i en studio og skulle til en samtale, så setter Billy kanskje lykke testa til en mikrofon, og han på en måte å testa mikrofonene på, og det var såleis. Tui. Hadde testet man alltid, tar man testet mikrofonen, og så det ljøene, og ødelig kjæres ljøene. Så sier han, hva jeg for? Tui så elsker jeg god heimen, at han gav sånn hinn einbarna, for at kvørt han og tror og han skal ikke fortepast, men hava evigt liv. Hva jeg for? Og kjølt og ljøprøvene var han ikke bensjen for at sitere skriftene og vittne om hver og Jesus vær i hans liv. Kære Guds bøten her i dem, som har givet til liv til Jesus, vet eier ikke at smiast, at vise Jesus i okra livet, og leda bådskapen om hva han har gjort, høyrast vi okra røtten. Det okra høvuskattel fram om alt annet, fram om alle lære, fram om alle andre ting, så det som stender fremst, og det som ligger Jesus tingst av hjertet, det at vi kunngjøre, og i livet og verset og åren, hvor han hva han gjør det, og hvor han i mine livet personlig. Det tror jeg kaller talene og det. Nøye livet breita ut. Brei kan ha tvær tydninger. Det noe vi at man legger det pure oppe. Isaias tåser om at Gud breier ut himmelen for å kunne suttje hans skapende versk. Så det mynden at vi leder oss opp så at ta i mennesker suttje okra liv, så tåser vittnesborden om Jesus ut fra matene som vi lever på kjølt 8 år. At jeg suttjast i munnen og tøyne livet, her som du kommer, her som du arbeider, her som du omgangsmennesker, at her som er han var kvinnan, utstrålar, det som andre ikke gjør. Så at jeg var oppfattet nøyen,
og det var skilt bådskapen om kontutning Jesus hever i munnen livet. Jeg hører du sier såleis, prekve om akkurat trygg ikke i en bok, men i en livet. Kraften i trygg akkurat ikke i en lære, men i livskarakteren. Hver jeg fer til sørste et liv som ombrøtt av nøye Guds, vittnar til Jesus opprystna. Det greier til kære brødre og søster, at måten vi lever på en bådskaper om at Jesus opprisen og lever sitt liv til åkken og i det. Vi nå i hese vikskiften som vi kallar for Kristi Himmels, for det vikskiften. Og vi minnes at Jesus får til himmels. Og jeg også jeg har og i så lendingene som nå begynner at lende seg røyene, så har vi noen år som jeg ønsker at få fram. Senest var det tilbyen. Gleden i tilbyen. Og det er ønsker jeg å få at det fram, at breite ut, det let livet og let året til åkken vittne om hva Jesus og hva han har gjort, og hva han og i mine liv, personlig. Så la dere lese fra Lukas 24. Lukas 24 konteksten i det. Konteksten sjående i skriften om Jesus risen opp. Han har bidra kommet til oljefjallet, og her gjør han teimen til store missionsbøyene, samtidig som han fer heim til himmels. Vi skal lese fra vers 45. Lukas 24, vers 45. Leser vi så let han opp vid tarra. Så tar skilt og skriftene. Wow. Forresten, vi til løten tar du gavstått løy til Jesus, og hele anden tog bostad ut her, fekst du eisene det. God til å lete opp til et vid er skilja skriftene. Og han sier vidt her, så skrivet at Kristus skulle løya og 3 dagen ryse opp for henne deg, og at i navnet hans omvending og synda fyrirgjeving skal være predika for ødlån folkesløven og byrjast i Jerusalem. Tid å vittne om dette. Og jeg sendte ivetikon til som feiren min hever lova, men tid skulle være uistanon inntil tid være latner ui kraft av hattene. Så foran vi teimen ut til Betania, han lytte jo nå opp hendene, eller hendersyner, og signa et her. Og ut og han signa et her, skiltes han fra teimen, og var tidsen opp til himmels. Ta tilbået her han, og for og atter til Jerusalem, vi større glede. Og der var alltid i tempelen, og prysa av god. Så skal jeg lese fra parallellteksten fra Apostelsøvene kapittel 1, fra vers 8 skal jeg lese. Det er samme bådskap, bare fra en ørevinkle nå. Her sier Jesus ved lærersvannet vers 8, men tid skulle få kraft, ta og i heilig anden kommer i butikken, og tid skulle være vittnemøyne, bæge i Jerusalem og i ødelen Judea og Samaria, og lykke til enda gjerner. Ta og han hette har sagt, var han tidsen opp med han tar sove, og skutt tok han borster ur eksjon terra. Som da nå startet opp mot himmelen, og ut i han for borster stod til heimon 2 menn i kviten klæven, og da skjøtt og 10 menn ur Galilea, hvor standa det og hitje opp mot himmelen. Hesen Jesus, som tidsen opp til himmels, fra tikkun, skal komme atter av samme hatt, som tid så han færa til himmels. Onker sier såleis at
til for nekv kristen og i heimen og det som oppfører seg som lærersvenner og til løtene at Jesus får opp til himmels. Jeg vil stande bare og stære opp mot himmelen og vågne at Jesus får komme atterkjøtt. Men det som englene sier vi åkken til funkt er vi boja inntil Jesus kommer atter, og vi gleder åkken inntil Jesus kommer atter, men inntil ta. Så har vi det arbeidet gjøre. Vi har et kall, som vi ødel som trykker Jesus kattlet til, og det å være vittner hans herre. Det å bære vittnesbord om hva Jesus og hva han har gjort, og hva tøttene kan heve i munnen livet. Og det det som jeg ikke tar seg vi tenker om det. Nøye livet. Jeg kjennes av hesson at jeg ikke føler meg nødden at han er Jesus. Men jeg vil ikke det. Nøye livet betyr ikke at jeg føler meg bengnen, eller at det av øtta at jeg tjener Jesus. Men av kærleika og i løsen av øtta som han har gjort for meg. Hvis du lever til et andelig liv, og du gjør det du måst, og du gjør det i øtta, så har du enda ikke trakket inn i nøye livet at livet det som frigjør frelser personer som setter frelse av kraft Jesus her. Fullkomne kærlighet til Jesus her reker øttan ut, og tør det ikke bensjen. Sånn det man blir først nervøs, og man kan være bensjen for enkelte situasjoner, men innast inne det ikke øtte som styrer min livet, men en utrolig djuper kærlighet, først og fremst til Jesus, men så igjen til mennesker. Og det ikke til at jeg må, men jeg vil gjøre det, og leve mitt liv for Jesus. Og hva det som Jesus sier i sånne her versen til sånne lærersvenner? Det jo i Lukas 24 og i Apostelsøvende 8. Det første dette at bådskaperen som du ber må være retter. Til det første. Bådskaperen som livet. Bådskaperen som tale. Det vittnesborden som lote. Må være retter. Til Jesus sier vi at jeg åpner nå vite tjadikon suttja skriftene som taler om meg alle veien fra første Mosebok og alle veien frem etter til dagen i dag her av Jesu døven ta vi til skulle skilja at jeg ta Messias som profetaner og loven har skrivet om skulle komme en dag. Og vi har samme bådskapen i det om at Jesus Kristus Messias, frelseren av hesten heime, som kom inn i en heim at djeva sitt liv for at mennesker kunne komme inn i samfunnet atter vi god skaperen. Det okkara kall. Han led opp syndet i det hvite tarra, og han sier, de skulle være vittne mine. Vi har flere sakførere som her i dag, og folk som arbeider innenfor lovratt og så videre. Til vidt at det at vittne skal komme inn og vittne det som de har sett. De skulle ikke være for kreative og legge alt mulig til å se. De skulle ta seg om det som sa, og som vittne i, og hette det. Så om du skulle vite, utklære det, og gjøre det, så la seg folkene skilja den bådskap som vi ber, men vi skulle ikke ta av, og vi skulle ikke legge træt bådskapen om hva Jesus har gjort for åkken av krossen. Så min spørning går først og fremst til åkken som her i morgen. Kjenner du glede bådskapen? Jeg har ikke folk som kommer til meg som sier, jeg var til en person som ikke var frelster. Kan han ta seg vidt her? Og jeg sier veldig ofte vidt her, nei. Han kan ikke ta seg med. Så han skal ta seg vidt her. Han kommer til å ta inn først og fremst. Ja, men jeg vet ikke hva man skal si, og jeg vet ikke hva man skal gjøre, og så gjør det. Og min spørning kjenner du evangeliet? Om han kommer til å ta inn og spyr, hvordan kan jeg bliva frelster? Så for at leia til personen til krossen
og forklare honom til henne hva Jesus har gjort for hei og Golgata kross. Og bådskapen så øyelig einfalder, og vi gjør så innviklet han som en kan. God har skapt til et liv og i iverflow. At livet sammen vi ser og i alle æver. Det nummer 1 i glede på skapen. Og prodelig har God skapt til at hava samfunnet vi ser og i alle æver. Alle mennesker som skapt til tess at hava et samfunnet vi God sjølva. Men synd kom inn i heimen. Og menneskene valgte at vende seg fra gode og tega reie av sin egna liv og fære sin egna vei. Som gjør det en skillnad i middelen god og menneskene. Som en djegv som leier atlan veien nyer i et helvete og et fortapelse. Til verleiken av liven og en person som ikke har givet sitt liv til Jesus. Han eller hon fortapt. Utan god og i hesten heime. Utan god og i ødlun avleikanen. Rombrau sier, Rombrau kapitel 3, vers 23, ødl heva synda og teimen fattast dord gods. Vi ørneren, ødl syndar og ønsken klarer at livet opp til den standarden, den fullkomna standarden som Gud har sett, til å kunne bli et rettvist menneske som kan komme inn i nærvær Guds energi. Ønsken kan gjøre det i seg selv. Og hemsøvan, og enda i det, røyner å finne alle alternativer til å kunne finne ankre ved til Gud, som jeg skal kunne klare det selv og forvinne meg det selv og skulle kunne si jeg gjør det etter. Men Bibelen sier pura greit, lyga mykje hvordan jeg til røyner, lyga mykje hva du gjerst, lyga mykje hvordan jeg til djever, lyga mykje hvordan går til verst, lyga mykje om du offrer ditt liv. Så livet ikke opp til standarden som Gud har sett, for at et menneske kan komme inn i et nytt samfunn ved Gud. Du gjør det god når jeg vet det. Da han sendte Jesus Kristus, God sjølvan, som tog av seg hold, og tog straffene som annars og mer og ter, fra okkara rikje, og på sin rik, og bær mina synd og mina skuld opp av Golgata kross, for han spredde ut sine armar, og let seg offra, let seg dodja, fire tøyna og mina synd. Og Jesus røpte til fullkjørst. Vi ørneren, feiren var nøkter vid det som soneren gjør det. Og Jesus tog rettvisene som han ber, fullkomlige rettviser, fullkomlige regner, og teker det fra sønne rikje, og legger det av rikjen og henne til honom, som kommer og gjever sitt liv til Jesus Kristus. Og Jesus sier vi, et og først menneske, frelsan en fri gava. Du skal ikke røyne at vinne henne. Du skal ikke røyne at fortjene det til henne. Hun en gava av nøye. Jeg har gold i henne. Jeg vil gjøre til henne som en gave. Og så spyr Jesus til spurningen, og eisne kære viner som til det, og du enn ikke vil give til et liv til Jesus. Kanskje du ikke liv til en negvar, kanskje du oppvaksen her, men løtan til du selv eller selv har givet til et liv til Jesus personlig, omgående være hent. Han løtan ikke her nå, at gjeva til et liv til Jesus til. Jesus sier, vet du, frelsen en gava, men du måste ta emot hans gavene. Vil du ta emot at jotta at du bruk for å være frelster eller frelst. Og ta emot frelsene som jeg vil gjøre der
pura gratis, men som kostar meg alt. Her er målet du som en gava, og du har et lyfte om at du ut til løtene til å gjøre Jesus ditt liv og løyver henne inn til ditt hjerte. At du gonger iver om fra deg til liv. Du gonger iver om fra myskre inn i ljøset. Du gonger iver om fra helvete inn i himmelen. Du gonger iver om fra å være selvsøkje mennesker som røyner å finne til deg selv, til at liva sammen med honom som skal leie til og gjøre noen alt ditt liv og atlantøyen er med leika. Hvis du vet ikke hva handan bådskapen greien, så kan alt annet gjøre det samme. Hatt det nummer 1, det som vi kallar det til. At livet handan bådskapen. Ofta sier folk, og jeg hører sagt, at jeg hører ikke hva det sier for måten til livet oppa. Vi gjør når okkara gjerer råpa mengan herrere enn okkara år. Så kære bror, kære syster, du hever ongan ratt at livet som du vilt. Du eier ikke ratten. Jeg sier, jeg vil bare leve akkurat som jeg vil, utan at jeg skal spyrre noen etter. Kristus eier til liv og til løtene til gavst til ham. Og nøye livet at livet til livet, lika mye hver jeg kommer og hver jeg starv vi har og sånn, så eier til jeg suttjast i maten jeg jo på, og reagerer på, og agerer på. En lukter av heila leika eier av vera og i rommen at natur er inne her. En smakker av Guds nøye og kærleika eier av vera av det stemmen som du just hever vera. Vi vet at alle vittner som Mahatma Gandhi sier grunnen for at jeg vil hova være kristen tror jeg, det er så ikke kristen. Og så sier han, og grunnen for at jeg vil ikke hova være kristen, tror jeg, det er så ikke kristen. Hvordan vil livet? Ønsken er å kunne fullkommen, og ønsken er å kunne livet et fullkommen liv. Men brennende innskje at livet til livet, som har en avvarskan, og litt navn Jesus er opp, eier, om du hører Jesus til at vi ut her. Det er det neste som har lovet dem nemlig det som ferien har sagt du skulle få. Og som han sier i Apostelsønne, du skulle få kraft, ta og i heila i anden kommer i deg. Vi gjør nøren. Du kanst ikke liva som et vittne for Jesus utan andan. Om du ikke er født av nødgen og du røyner å bruke etter året, det eneste etter året er en hemmare. Livlest. Tog at ande Guds må være til stier. Han må byggvo i der. Han må fytla det. Ande Guds han som gjør dette livet, dette året livande. Han han som gjør ditt liv livande. Han han som gjør at ditt liv hever slagkraft. Som en høvender sier så utrolig vel. Han sier det så veis. Vi skriften i hjertan. Bådskapen om Jesus av varren. Og kraft heilig andans og i liven. Breia vi det ut livet akkurat som vittnesbord om hver han og i livet akkurat. Heilig anden han som endurfører. Heilig anden han som sannfører. Heilig anden han som gjør nytt liv. Heilig anden han som gjør det her vekt inn i ditt liv, her som du kommer, så er det slagkraft i ditt liv. Som en tryggvande menneske, som har en avvarskan her som du erst, og her som du kommer. Tøtningen av liv i andans, og i liv i munnen, samansett, gjør god ståren. Og vi har skriftene fotlar av vittnesborden. David, først liv
vær innvikla. Men for hjärsta är en brännande långst till Jesus. Det är god. Han säger så där, kom och hör alltid och i öttas god. Jag ska säga för att han har just 4 sal. Wow. Men jag kvinnorna vid brunnen, Sigarsbrunn, nekvers samvarjar i byn kom till trygg. Och han, alltså Jesus, är tog som kvinnan säger. Ta han säger ut dig. Han har forsagt meg alt som jeg har gjort. Men det er henne som var født og blinder. Og da spurte han, hva har vi gjort det der? Og han sier, om han er synder eller ikke, vet jeg ikke. Men ett vet jeg, at jeg som var blinder nå sørger. Men det er Peter og Johannes, da var tekner, og da sier så leis, vi kunne jo ikke lete være vi at tale om det som vi det var se og hørst. Jeg vil ja at vi i førjon, vi i løftene, vi i sankommen og kyrkene i førjon, heva hatt der, at jeg kan bare ikke lete være vi at hose om Jesus. Jeg kan ikke lete være vi at tage han inn i mitt liv og lete han skynde ut fra min liv. Så min spørning er, hvordan vittner du? Ta ut to lotar en vittnesbord. Det første som du måste skilja er til at om du skal vinna der ratten er sige nega vi nega annan, så måste du først ha oppebåret er gjøre det. Hvordan oppeber du er sige nega vi nega annan? Til vi at lære at lusta. Jeg tror det. Vi først er vi så spent eller opptiden av at fortelle vittnesbyrden om Jesus. Jeg vet ånka ahoa heva i personen som vi tås av i. Og den personen ser til beina vi. Jeg tror det er objekt for denne personen som du skal frelse. Forresten, bare god kan frelse. Lære å lusta. Høyre tar søve. Bruka tøyvitamin. Lusta vel. Lusta etter det som ikke vil sagt. Lusta etter tonalenen. Lusta etter kroppsmalen. Lusta etter anlitsuttrykken. Lusta etter tøy som du ikke vil høyre. Og tål det. Som folk sier, det prater vi omkring, og vi kommer til å si, vi kommer til at livet kommer er så hardt for tøyene, er strygest arbeid, og så løper han sikkert inn og sier, jeg vet ikke mitt liv eisen er så forferdelig strave, og så gjør han liste i alle ting som to eisen strygest vi, og vi kommer til fikk ikke året opp av det 4 her. Og hva gjør det? Det leder munnen atter til at jeg vet at du er ikke interessert i heimen, men bare ut heimen som et objekt. Takk tøy at lusta. Takk tøy at vera. Ta og så høvebust. Så kan du begynne å fortelle tøyna søve. Men ikke fortelle bare tøyna søve. En vittnesbord om Jesus er alltid hettar å fortelle tøyna søve og i jobben brillene er hva god har vi gjørst og gjer ut under liv. Vi gjør når du forteller Guds søve, Guds penn og i tøyna søve. Så jeg sa, så låter det samme som vi kommer til strøyest vi, så er det ikke bare at de låter søver og det er ikke mening ut i, men meningen i tøyna søve er at God har gjørst hettar ut i søvene som jeg nå forteller. Hetta gjør han, hetta sier han, så leidde han med. Og så leidde det i vil vi kommer til at du sier, og God kan gjøre det samme i tøyna liv. Om du gjør ditt liv til ham. Til alltid trutja søver. Til søvann kja vi kommer til, til søvann kja mer, og Guds søva, og i mer, og i jøkkenen mer. At han har det einfalt. Ikke blanda for nekva tvatt, for nekva godfrøye, for nekva år som folk ikke skilja og pyta. Har det einfalt. Har Jesus alltid som høyhetsperson ut under samtalen om Jesus. Ofta tar vi om Jesus, men vi tar om alt annet. Så vi tår ikke å komme inn av personen selv. Så det er en andelig barndeg.
og du. Hele anden her å gjøre det sykken. Og så er det at tvinn vittnesbord tydninga mykje. En sier såleis, han tvinn, og ingen annar i verden har tvinn vittnesbord. Tvinn vittnesbord tydninga mykje. Han personlig, tror han tvinn. Og du gjør sånn lagt han skilja, ta et og forteller han en søv i opplevingar i løyven. Du har myndelagan at luta tvinn vittnesbord. Og han kan sette spurning vi tvinnar opplevingar i løyven om hvordan herren har lagt det. Til at det tvinn søva. Og folk elskar å høre søver, personlige søver, om hvor god og hva det gjør i tvinnom løyven. Særlig i en postmodernistisk samfunn hver sannleik vil sette spurning vi, men ingen kan sette spurning vi tvinnar opplevingar og tutt liv sammen vi Jesus. Til at det tutt. Og det et minster eisende hvordan vi skulle låta og liva akkurat vittnesbord. Jesus sier, «Vær vittnemøyne hver og Jerusalem, og i Judea og Samaria, og til enda gjerne. Det betyr ikke at vi skulle flykke til Jerusalem og begynne å vittne her. Så det ikke det. Det betyr bare simpelthen, begynne her som du erst. Begynne heima. Hvordan min vittnesbord heima? Hvordan min vittnesbord vi mine arbeidsfeller? Vi de som sosialiserte sammen vi. De som bruker tog sammen vi. Vita at hei at jeg høyre Jesus til. Sast det. Det det ivraskei at det knappe opp det. Gonger to. To en av dem som gonger. Unga det sæta for uten livet. Hva det for næka? Jeg arbeidde sammen med en mann i Cardiff i Wales. Phil Balch, Eidran. Han fortalte henne søv om da han vittnet for en vinekjasser som ikke ville høre evangeliet. Det var fanner bare i McDonald's. Det sunt. Og her så det der, og Phil, han ut og i æser forklarer i glede i påskapen for sånne viner, som var totalt deivor og ville ikke vite gjøre. Og da det var litt når jeg så var det steater, og Phil var rett og tunker i hoa, at han ikke engang klarer å bråte inn neka i hans herre hjertet. Når måneder settene så taler Phil Bosch i en samkomme som han gestor i, og ta og i møte i livet så kommer en familie opp til han at han har møte og sier vi er så og så, og vi vil jeg bare takke deg for det at du ledde oss til trygg av Jesus. Og han sier hva? Hva mener du? Vi var i McDonald's for noen måneder siden. Og vi så da åde burgere beint ved syne av båren her som to og vinnen kjød der sett. Og vi hørte hvordan to forklarer evangeliet. Da vi kom hjem som familie med vår kone og 2 bøten vid 4 la dere nyer av stå og gulvet til å komme hjem og gå akkurat liv til Jesus. Og henda samkommer som to gestataler jo i det nå akkurat andalige heim. God brukar tikkara år og tikkara vittnesbord. Kanskje ikke alltid vi heim som tid halte at de forteller han fire, men alt noe om det kom høyre. Ta til det ikke i benchen at ta seg om Jesus. Byrje heima. Så gjerne Judea, det kan være så vujer ut. Jeg skal ikke få inn i noen detaljer til klokken langt fra bykjammer. Men jeg vil lykkes tenke av Samaria. Da jeg lærer sånn, hørte Jesus si, byrje i Jerusalem, yes, ikke problem. Færs til Judea, ja, ikke problem. Færs til Samaria, og da sier jeg, Samaria? Hvor vil jeg fra Samaria? Tog at ingen annar fer til Samaria. Jøder vil det ikke ha samverre gjøre, det var for å bli heilige, det var utenfor, det stinket av, og det var ikke det som var noe beheilig for meg, det er ut om mine comfort zone.
Og det som Jesus sier vi til og med og i som bådskapen tårer du. Ikke bare tårer du, men du har kattla og kattla over til vi først at sakke ut om til en komfortzone. Hva det obehagligt. Hva det farligt. Jeg forteller mennesken om Jesus og hvor han og hva han har gjort. Hva samverger i føreska samfunnet fra okkara perspektivet som kristen? Det første kom i hoa en samkjentur personer. Jeg husker ikke om rørslene, men jeg husker om personen, menneska, som Gud har skapt. Og vi mange tenker fra, støv fra. Vil du, sier Jesus. Jeg husker om kinsskiftingar, som forresten, for det som vi får suttja mer og mer i okkar forkvakklige samfunnet. Men okkara kall at hugsa om den einstaka personen, menneska, som skapt og skapt og bøyda til Guds, at omfevna deg og elska deg. Lyga mykje hos deg uiladen, lyga mykje kvært just vi likame, så det ungen moner av. Da Jesus kallar til og fyller til vi karlæga til den personen, vil du være en av teimen? Jeg husker om fostertøkene. Jeg husker ikke om rørslene atanfyr, men jeg husker om mammene og papan som var vidt til å tage avgjørende at vi tage akkurat baden. Og til ungen og skillning for om det vant i affærer så vi bare til vi tøymer ikke. Til fornegg som forstyrrer. Vil du elska til mammene? Vil du elska til papan? Og vil du sia vi teg at Jesus fyrirgivet her allar tøyna synder da du kommer til ham og du gjottar for honom hva det ut av hjärsta og hva du gøymer. Og han rensa det ut og du var kvitt og du var inne her det og du tykja bort. Da du gjottar det så kvitt som kæve og Jesus egen. Rein og utan plett. Det Jesus har fyrirgivet det og lade det færa. Og vil bytja det opp. Men vi kattlet til at færa vi syner av dem og bytja det opp og genga vidt dem i liven. Jeg kunne eisen ta som fraskilt. Jeg kunne ta som alkoholmisnøydere. Jeg kunne ta som om de eldre og de enlige. Jeg kunne ta som om de sjuke. Jeg kunne ta som tannåringer som unga det har skreft. Folk som ringa elska. Vil du være en av heimen som sier føler djupt i mine hjerte og god kattler meg for til terra. Og så sier han og lykke til enda gjerrener. Jeg elsker apostelsåna hvordan apostelsåna endar. Hun endar øyelig endalest, kan man godt sige. Hun endar så leis, og i fullt 2 år predika i Paulus, rydde Guds og lærte om Herren Jesus Kristus, vi ødelen dirve, og så står i apostelsåna og hindraur. Vi ørnåren, tan bådskaperen fer og spreies ut om heimen, enn tan det og i det. Og her med kattel til tøyen, kære bror, kære syster, mulige kære pær, mulige kære familie. Kattlar Herren til ut om åkjaner. At være en trobar familie. Det kan være at det ubyggen og det kan starvas innenfor det starve som det ubyggen og men korsene være her for at lade navn Jesus er høyrast. Men kan man være kall innanfra at vil du være en trobare som fer ut om forrige land er kunnskje evangeliet om Jesus for de som unga det var hørst om han og forresten de byggva mest av dem og i betong
og stal junglen rundt i storbøyen og i heimen og i det. Vil du være en av heimen? Høyr Guds kattla av det inn og i misjonen. Jeg begynner å planta samkommer til at det er slukt andalet myrskur. At ubygga leirer til at det er så veiga lesler og i samkommen kring heimen i det. Jeg stod at han med fatøk til det fatøk domer og i heimen i det. Jeg var vi at hjelpa at han som er sjuk til at sjuker spreias ut om alle heimen og i det som omkant i avhør. Og ubygga et kommande atali vi affære inn i skoler er lære deg om Jesus. Rombrau sier såleis, rattvise Guds av trygg åpenberast, og i tog for trygg som skriver, en rattvise skal liva av trygg. Vi når at han at du er frelst og frelster, skal du bli vi av liva og i nøyene som er nøye livet, og akkurat første kattel at breie ut akkurat liv, så at andre kunne sitte akkurat liv til ære for Jesus. Og så gjerne tala de årene som skulle til for å tala inn i livet av menneskene som er bråten, som er fortapt, som er vilst. Peika krossen for Jesus hekk for å tarra synd. Og at de kunne komme her og bodja seg ved krossen og få alla sånne synd, alla sånne skuld, allt som er gjørst, allt som er gjørst, utstryka og kraft at liva for Jesus. Døtter Billy Graham, eldste døtteren Gigi, kallar vi denne. Hun forteller en stedet om de 60 årene som papi henne gav henne. 60 årene som Billy Graham gav som de eldste døtter. Og det var etter. Halte til Jesus Kristus og bådskapen om krossen. Halte til Jesus Kristus og bådskapen om krossen. Skal vi be sammen? Hva skal tonleikerne komme opp? Jeg møter i livet til det, så vil jeg folk her som bia. Om du er der og du ikke gjør til liv til Jesus, kom fram. Ta og folk blir affæra. Kom fram, vidt være her, jeg tar seg vidt det, og gjev til liv til Jesus. Ved det. Om det er andre ting som du stryes ved livet, eller bare ikke at han blir for deg og signer det, så er folk her som feien vil jeg gjøre det. Så vi bia sammen. Jesus, takk for at vi da finner en grei bå fra her, og det er det gjøre lærersvenner. Og til å livet såleis at bådskapen om hvor du erst er ikke bare hørter, men eisende satter. At han blir bredder ut og en slik han hatt at folk kunne be i skoa og høre livokkere som hører her til. Jeg ber her om at du vil gjøre dem som sitter her i dag og dem som ikke er sjånvarpe dirve og i det jeg begynner i det til å si at det er ikke jeg begynner for en person som ennå ikke kjenner Jesus og begynner for henne eller honom reglelig. Jeg ønsker at begynner å investere mot liv inn i livet til honom til henne. Vi tror for jeg at mitt liv kan være et vittnesbyrd om hvor du er til min liv og de kunne sutja det og høre det og komme til trygg av det. Hjelp å livet slik liv. Hjelp å ikke være mennesker som er bensjen at bjøre folk vi at høre bådskapen til å samles her. Jeg ber her om at du vil reise opp et nytt folk fra de eldste til den yngre, vi nødgjøn dirve, vi er djupen innskje, øppeleis, med fotlig kærlega, at nå er ut til akkurat folk, og ut om for evangeliet. Amen.